Dette er standard 260. Sånn den leveres som standard. Den har to fjernkontroller. Den har elektrisk fotbrett. Den har setebelte, manuell sving og nødsveiv. For å slå på trappeisen så tar vi nøkkelen, setter de, vrir til høyre. Vi slår på hovedstrømsbryteren. Så legger vi ned setet. Vi bretter ned armlener. Og trykker for å sette ned fotbrettet. Da er heisen klar til bruk. Da setter man seg ned. Tar på setebeltet på denne måten. Tar av setebeltet ved å skyve den røde spaken frem og trekke opp. Og i tillegg så kan man også svinge setet for å enklere komme av og på. Ved pakking av heisen så begynner man med å felle opp fotbrettet. Så kan man slå heisen av på armlenet. Brette opp armlener. Brette opp setet. Slik at den tar minst mulig plass i parkert posisjon. Og så er det fint om man lar denne stå på om mulig, slik at heisen lader i parkert stilling. Det er viktig å ikke slippe joysticken før heisen stopper av seg selv ved parkering. Hvis heisen er parkert i en annen etasje, så kan man bruke fjernkontroll for å hente heisen ned.